Ja, det her er da oppgaven fra GeoGebra-høftet. Det kan lastes ned fra nettsted som de her løsningene ligger på. Oppgave 1. Lag en femkant ved hjelp av knappen mangekant. Mangekant der. 1, 2, 3, 4, 5. Og så tilbake til start. B. Finn vinklen i femkanten. Bruk vinkelredskapet. Ja. Den fant vi ganske lett, i stedet for å holde på en og en, finner vi alle på en gang. Det som er viktig for å få det her til, sånn at du ikke får vinklene på utsida, det er det at du går rundt den femkanten mot klokka. Altså der. I stedet for å gå andre veien, altså med klokka. Der. Det blir feil. Da vil du få vinklene mot på utsida av femkanten. Det var da hele oppgave 1.